Gjennom Bilfritt Byliv-programmet har vi nå oppgradert belysningen i Akerselva-kulverten og etablert andre sikkerhetstiltak for å gjøre det tryggere å ferdes på vannet. Akerselva-kulverten er en konstruksjon i betong som er som en tunnel for Akerselva. Og den strekker seg fra Vatland og hit til Bispevika. Den er 430 meter lang. På 90-tallet så ble det etablert belysning i kulverten for å tilrettelegge for ferdsel på vannet. Over tid så har belysningsanlegget blitt ødelagt. Så det vi nå har gjort er å skifte ut armaturene, men gjenbrukt kablene som fungerte bra fortsatt. I tillegg til å oppgradere belysningen i kulverten, så har vi fått på plass 3 livbøyer. Og så har vi montert skilter både ved brygga og ved inngangen til kulverten for å tydeliggjøre hvilket løp som er tilrettelagt for ferdsel. Og det er også skilting gjennom kulverten for å angi hvor langt det er til utgangen. Lysene i kulverten er på samtidig som det er dagslys, og dette gjør vi for å skjerme livet i elva.